Riktig god lørdag, det klart for V75 fra Leangen I dag. Om tre timer så må bongene være stemplet. I mellomtiden så får du mer om blant annet dette her I dagens live lørdag V75. En spennende V75-omgang venter på Leangen. Valley Ivan skal forsøke å sikre hjemmeseier I Sigbjørn Risaugs minneløp. Travjenter kurses av tidligere toppjockey Fredrik Johansson. I går kom nyheten om at karrieren til Landhemsile definitivt over. Vi snakket med Ola Skrugstad. Ja, Landhemsile skal vi straks snakke mer om, men først velkommen til ukens gjest, Malene Berdal. Tusen takk. Drevet som travtrener nå I snart tre år. Litt tilfeldig kanskje at du begynte da du startet opp for deg selv og du gjorde? Ja, det ble egentlig litt sånn tilfeldig. Jeg har jo jobbet som en del trener og litt sånne ting, og jeg valgte å ta ut lisensen. Da hadde jeg en del hesteier og gode kunder I ryggen, så da passet det seg sånn. Mm. 15 hester på stallen nå, nok å gjøre. Ja, det kan du si. Det ikke noe 8-4 gang. Nei, og så det V75 på Leangen I dag. Har du kikket litt på løpen også? Ja da, jeg har sett litt over programmet. Ja, det bra. Jeg tror vi trenger litt hjelp her I dag, for vi har med oss to formløse menn. Stemmer ikke det, Anders? Jo, vi tar imot alt. Takk, hvis vi kan få noe til å bidra. For vi har ikke vært sterke den siste tiden, men den omgangen her ser det ut som vi skal klare å løse det. Ja, jeg så til og med du hadde med deg hermetikk til lunsj her I dag. Lapskaus. Ja, når ikke spillet går, så må man skru ned på andre ting. Helt uvesentlig ting. Spise på billigste måte for... Vi må jo holde trykket oppe ja. I lukene. Vi får på det. Til det snur. Ja. Ja, til det snur. Vi får på det snur I dag. Ja, vi må satse på det, det som Anders inne på. Det går opp og ned her når vi spiller på hest, og noen uker så går alt inn og neste, og så går det en måned eller to, går det. Det bare stanger ut. Så, men jeg tror jo hver gang jeg leverer en bong at det dagen det skal snu. Tilbakebetalingsprosenten på lag, den har... Ja, den nede nå, men det bedre enn renta I banken. Da. Så det blir 1% over... 1% fortjeneste hittil I år. Ja. Ja. Så det ikke mye å skryte. Mye større risiko da, enn I banken. Så. Ja. I går så kom nyheten om at Landhemsile ferdig I løpsbanen. Du har vært ute på Twitter, Anders, sagt at det den råeste kaldblodshoppa du noensinne har sett, og vi får kanskje aldri se en sånn igjen heller. Nei, ikke jeg I hvert fall. Det tror du. Nei, for det går I snitt, hvis man går fra Vintilla til Landhemsilje, så går det vel 40 år mellom hver gang vi får se noe lignende, og noe lignende det Landhemsilje, det hun har vært, det tror jeg vi aldri får se igjen. Mm. Det helt fantastisk når hun var på sitt beste. Vi skal se noen bilder og klipp etterpå, så skal vi få se på litt av et steg. Mm. Det skal vi gjøre. Ola Skrugstad, han hadde dette å fortelle I går ettermiddag. Nei, jeg var på Biri nå I dag, for jeg skulle gå hurtig for å se. Og sist jeg var nede der, så gikk hurtig, da vi jo ikke. Men da trodde jeg at det var foten som var betent som årsaken. Men I dag var det I orden det hele, men vi ikke da heller, da det greit. For da hun som bestemmer. Tenker du tilbake nå at... Hadde du kanskje pushet henne en gang for mye, eller hvordan føler du rundt det? Nei, det føler jeg ikke, for det, altså, hun har jo vært I orden at på gaffelbanen skal, det var egentlig, jeg var hun ikke så om det gikk an og så på det til, for jeg har som, det har gjort tidligere med et par individ, og det har fungert, og det gjorde det her også, men altså, nå, nå vil hun ikke. Og det skjønner jeg vel, for det, altså, hun har ikke imot lenger. Så det veldig klare signaler fra hesten da, som, ja, som dere tar imot. Og det lyten bare respektere. Nå har du jo vært med på utrolig mye sammen med denne hesten. Hva vil du trekke fram som det største for deg? Nei, hun har vært så flink hele tiden at jeg vet ikke om det riktig trekker fram. Ja, Solvalla var spesielt da. Som femåring og startet der, og så gikk jeg løpet, men nei, det så mange løp, og hun har egentlig aldri skuffet. Og det sier noen ting om individet. Jeg har haft fryktelig mye gode opplevelser I Sverige. Fryktelig vel mot de hele tiden, og som hun sa, en sportsjef på I banen, jeg husker ikke hvilken det var, men det var kveldkjøring der. Og så ser du alt publikken som, ja, så ser den ikke, ja, dette på grunn av tilgjelsen, da kjønner den 1500-2000 mer. Ja. Så det.
Nei, altså, jeg har vært vel mot i alle sammen. Min venstre har vært noe spesielt der. Ja. Ja, ikke bare hesten, men du også kanskje har vært litt populær? Ja, da er det hele pakka det. Ja, vi hadde selvfølgelig håpet å få se henne i de største løpene i sommer, men alt har en ende. Hva tenkte du, Marlene, da du hørte nyheten i går? Ja, det er som du sier, alt har jo en ende, og det er klart det er ganske vanskelig å trene opp igjen hester etter alvorlige gaffelbåndsskader og sånne ting. Jeg har jo prøvd det selv, og skaden i seg selv kan jo lege seg, men de avlaster seg som regel på andre steder, og ja, det er vanskelig å få tilbake en hest på topp igjen etter en sånn skade. Mm. Jeg synes kanskje ordet eventyr, det er litt for mye brukt i travsporten, men Ola Skrugstad, Landheim Silje, det må vi kunne kalle et eventyr. Ja, det har det vært, og altså kombinasjon da, mellom han som karakter og en mann som bor der han bor, og det er flott historie. Men så viser det her da, at en traver sin karriere, den er veldig kort. Sett i historisk perspektiv, så vi skal passe på hver gang det kommer sånne unike hester, litt ekstraordinære hester, at vi bare husker på å nyte det mens det varer, for det er så brått over, og 2, 3, 4, 5 år går veldig fort. Mm. Og det har vært mange ting å nyte, Anders. Vi kan kikke litt på et par av de som ofte trekkes fram. Solvalla selvfølgelig blir vel alltid dratt fram. Det blir alltid dratt fram, for det var et helt fantastisk løp. Det var 5 år i går, 18, der slår Månprinsen av, men slår Teknodin. Så dette er vel karrieretoppen til Landheim Silje. For en begeistring det ble på Solvalla med Ola Skrugstad og Thor Vollbæk på sendeplass. Det er bilder som vi alle glemmer. Og for et baksteg og for et spenst var i Landheim Silje denne dagen her. Da var det jo for så vidt i alle løpet, men her var det en knallgod. Så var det den duellen da, som vi fikk på Bjerke mot Lommebrage. Hele taket holdt jo på å gå i restauranten når vi kjempet side ved side nedover oppløpet. Et kalvblodsløp som vi aldri kommer til å glemme. Mm. Vi skal få opp det også. Hva står det som Leilers kunne si? Nei, det er jo visst allerede, selvfølgelig. Det er jo høydepunkter. Sånn derby-kriterier da, hun tok seg noen pauser og ville inn på indre banen, tok seg en pause på siste borte, og så tente hotellet og bare sprang fra dem igjen. Og du skjønte, det her er noe helt utenom det vanlige. Og gikk vel også 20,1 på Leangen på Volte fra tillegg en gang. Og så den årgangen var ute, det var ikke noe dårlig årgang heller, for det var Odd Arakelis og Fjordheven. Hun distanserte jo de gutta med 40 meter i derby. Her var det løpet som... Løpet vi aldri glemmer. Nei, Lommebrage, Landheim Silje, side ved side nedover hele oppløpet. Spennende å følge i avlen og selvfølgelig også. Landheimstina, første. Ja, det, avlsmessig så er det kanskje ikke noe ulempe at hun går ung over i avlsboksen. For vi har jo sett det at sånne topphopper historisk sett som har vært kjørt hardt hele karrieren ut til dem med 8, 9 og 10 år, ikke har levert sånn etter forventningene man naturlig nok har i avlen. Altså både Queen L og Ina Scott og sånne. Så det blir spennende, selvfølgelig gjør det. Og så utfordringer som Skrugstad påpeker i hva blir Trav og Galoppnytt av Lester, som han har et veldig godt poeng, det er jo å finne hingsta. Det er jo så mye innover. Altså, alle kalvbåndshestene i dag er jo søskemann og tremenninger, og det er et problem. Så han var jo veldig klar og tydelig på at han skulle ønske å kunne bedekke med en finsk hingst. Men den stamboka ikke... Stamboka vår er ikke åpen for å gjøre det, men helt klart, og det har vi snakket om før her i studio også, det er at kalvblodssporten har et lite problem, for det er eldingblod og etter hvert jervsulfaksblod på alt. Bra. Skal vi sette strek der for denne gang, Landheim Silje? Det blir sikkert mye mimring senere også. Selvfølgelig. Vi skal mimre og minnes til Landheim Silje i lang tid. Vi var jo liksom forberedt på at det kunne skje med at hun hadde en alvorlig skade, så vi gledet oss over hvert eneste løp hun kom til start igjen, men du har liksom i bakhuvet at hun har hatt en alvorlig skade. Det er utrolig vanskelig å komme tilbake, så vi var glad at hun kom tilbake og viste seg fram igjen i de forløpet, at de satte punktum når hesten sa stopp. Ja. Bra. Vi vil gjerne ha med dere der hjemme i dagens sending. Twitter, hashtag LLV75, eller dere kan sende en tekstmelding med kodeord RD til 1933. Nå kommer infoen opp på skjermen. En av de som har vært på Twitter, det er deg, Lars Gunnar. Du har vært på Twitter tidligere i uka, meldt at nå er det muligheter til å spille golf med Thor Borg til sommer. Nå er det mulighet til å gjøre noe annet enn bare røre rundt ned på brygget, så kan vi motionere litt også.
6. juli, altså samme dagen som Jarlsberg Grand Prix skal gå på kvelden da. Så jeg var jo laget en reportasje med Tor Borg, han har jo blitt en ivrig golfspiller, så da når vi gjorde det, så fant vi ut at vi må gjøre, lage en golfturnering for travinteresserte. Og da finnes det jo ikke noe bedre dag og tidspunkt å gjøre det på enn den fredagen, og så har vi ordnet... Fredag 10.00. Det fantes ikke bedre tidspunkt. Fredag 10.00. Det tar jo noen timer å spille golf da. Og så skal det være en premieutdeling, og så skal det spises litt, og så skal folk på hotell og dusje og skifte og sånn, og så skal man på banen og se Jarlsberg Grand Prix på kvelden. Så alle travspillere som ser på og som liker å spille golf også, kan gå inn da, på Golfbox. Golfspillere vet hva Golfbox er. De har login der. Mm. Så de melder seg på, søker på Vestfold Golfklubb. Alt er satt opp. Fått en sponsor som heter Norsk Rikstoto til å bidra med litt premia og med litt bevertning og litt mat og sånn. Og så skal vi forhåpentligvis ha det veldig artig på golfbanen. Og så blir det en komplett dag for oss da. Ja, prøver å få med det. Håper vi får med litt kusker også, fra kanskje ja, svensk også. Ja, Tor Borg skal selvfølgelig være med og spille. Så han jo... Det har jo alle fått med seg. Han har jo blitt veldig ivrig og påstår selv at han bare blir bedre og bedre. Så vi får se til sommeren hvor god han har blitt. Vi får se om han har blitt bedre. Ja. En av de som påmeldt til turneringen, det dagens reporter, Jørgen Johansen. Hvor god du I golf, Jørgen? Litt god, ikke så god, men vi får vel bruke noen dager nå fremme. Nå skal jeg prøve å ikke bli påkjørt av traktoren her bare, Kristian. Nei, jeg hyggelig, men det ikke noe mer enn det, så det blir ikke noe topplasering på Johansen I den turneringen der jeg rett. Nei, det har vært en lang vinter, sesongen har ikke startet ennå. Hvordan det I Trondheim I dag? Du, her det kjempefint vær akkurat nå. Det blåser litt motvind ned oppløpssiden her, men bortsett av det så det strålende vær her I Trondheim. Ja, baneforholdene, de blir bra? Vi kan høre med Erlend Rennesvik. Jeg har med han her. Vi står og kanskje plukker litt grann stein I da, Erlend. Det sånn der? Ja, det vel ganske veldig grå grus her I dag, så det vel ikke helt ideelt å kjøre uten sko. Ikke helt ideelt uten sko og Pebbe Simoni. Det blir ikke sko der. Jo. Eller det blir sko der. Ja, der blir det sko. Han går alltid med sko og PG-sko, så det vel gjerne til hans fordel at det litt grov grus her I dag. Sist på Momarken, hvor bra synes du har fungert det? Veldig, så han kom I mål med masse krefter og stanget veldig rygg på ja, Rafolo som ble treie på Klosterskogen og slo Pingus Vang som vant. Så ja, jeg har veldig god tro på at han skal ende I toppen I dag også. Men hvordan skal du ende I toppen? Hvordan skal du kjøre løpet? Det jo en lite felt nå, og ja, vi får finne oss en rygg, og det langt til mål her. Ja, det ganske langt her. Det bare å vrenge I høyre tommen inn på oppløpet og fly forbi dem? Ja, vi jo avhengig av at det blir litt grann tempo på det. Det blir ikke noe tempo I hele tatt, så har de andre noe til slutt også. Men ja, han springer veldig fort et oppløp. Skylda på han var spart sist. Hvor mye har de å bety for Pebbe Simoni sin del? Han reagerer veldig på de, så, og ikke minst kroppen også var gjørende, så det var veldig mye krefter spart. Hvordan den Rønnesvik I golf? Det jeg veldig dårlig på. Så du kommer ikke til å stille på Jarlsberg? Nei, det tror jeg ikke. Det greit. Lykke til da, Erlend. Takk for det. Ikke noe golf på Erlend Rønnesvik, altså? Nei. Takk for det, Jørgen. Leangen, Anders, det jo banen vi snakker om, hvor det ofte kommer opp en helt uforutsett smell, I hvert fall I V75. Ja, historien vist det, at det har kommet mye rart der. Det var vel at Nuskat vant ene løpet og gikk 12-13 uplassert løpet etterpå. Tjente aldri kronen etter en V75-seieren, så det kan skje på Leangen. Og da var det vel noen som fikk den med fra da man krysset feil? Jeg vet ikke hvordan det var, men potten gikk I hvert fall noen rykter om at den hesten var på bongen av en, rett og slett en feiltagelse også, og så kom den. Så sykt det. Du har levert noen kjempesmeller du også, Marlene, blant annet I din første seier, første løpet du kjørte også. Vi kan ta en titt på det på skjermen. Hvordan husker du det? Ja, da var jeg ganske nervøs I forkant. Det var det første stallmannsløpet jeg skulle kjøre på Bjerke der, og vi hadde jo spor 9 og satt jo 3., 4., 5. Innvendig. Og den til Gjøran Brøyt, den kjørte jo foran meg Brøyt, og da fikk jeg åpning, og ja, det jo helt fantastisk at jeg skulle vinne derfra. Hva var planene dine på denne tiden, ambisjonene? Nei, da var jeg jo stallansatt hos Cato Antonsen. Jeg jobbet jo der I 3 år. Så jeg hadde jo gått trenerskolen I 2011 og begynt å jobbe hos Cato. Så noen planer om å ta en trenerlisens på den tiden, det hadde jeg ikke. Nei, men du red litt løp også. Blant annet så slo du nesten Modin. Vi kan ta en titt på det også. Ut I oppløpet. Snår kommer du Modin.
Det holdt nesten, men ikke helt til slutt. Ja, det var der. Vi hadde jo langt tillegg der, og problemet med atomlinjen var at han ble så hissig og dro av gårde. Og den gangen her så klarte jeg å holde den ganske rolig, og vi ledet det lengste, men han ble tatt av en konge på målstreken. Dette er tilbake i 2011. Føler du montésporten har utviklet seg mye siden den gang? Ja, den har endret seg mye. Både mange flere har blitt flinkere til å ri. De tenker litt mer sånn taktikk og litt sånne ting. Og folk er litt mer opptatt av hvordan de rir hestene, hvordan de sitter i salen og ja, vekt og litt sånne ting. Så ting har endret seg mye. Mm. Det har vi bevis på også, Anders. Vi skal bla enda litt tilbake i tid og se hvordan det så ut da, tilbake i 2001. Ja, det har vært en voldsom utvikling i hvert fall. Det var mange melsekker, for å si det sånn, før som var med. Og det står jo der at rytteren ble mye mer sliten enn hestet. Det holdt på å ramle av. Det hendte at folk ramlet av under løpet, faktisk. Og vi ser her at at de sitter og står på en helt annen måte nå. Det var jo den hesten som var en ordentlig slager på den tiden her, som vinner etter løpet. Den Overshadow som vinner på Grand Prix i helgen, eller om det var derby, det er jeg litt usikker på. Jeg tror det er derby. Nei, Grand Prix, tror jeg. Ja. Du er i hvert fall på seremoniplass. Ja, det var tidlig 2000-2001, som Overshadow Tone Marie Holtung var det hun som var best på den tiden der, men det har vært en helt enorm utvikling når det, i hvert fall, når det gjelder rytterne. Mm. Og vi fikk ikke se fra seremoniplass. Ja, vi har noen bilder derfor. Vi må se Anders er på seremoniplass. Vi kan legge på det også. Du har jobbet som stallansatt flere steder, Marlene. Det er noe du har vært bevisst på, å snappe opp ting fra forskjellige trenere? Ja, jeg tror det er veldig viktig at man liksom utfordrer seg selv litt igjen og tar med seg den lærdom man kan få fra ulike trenere. Alle trenere. Der var det mørke håret, Anders. Og solbil da. Ja. Det er faktisk den samme skjorta da, utrolig at det er. Er det noen du har... Ja, vi tar det bort. Noen du har jobbet hos som har betydd mer enn andre? Ja, det vil jo alltid være. Det er jo flere, eller trenere sånn, har jo på en måte ulike måter å trene hester på, spesielt unge hester. Det har jo interessert meg veldig, hvordan de trener unge hestene og får de fram til de store løpene, får de tidlig ut og litt sånne ting, så... Ja, det er mange trenere som har betydd noe for meg. Jeg har jo tatt med meg litt forskjellig fra ulike, så, men Per-David Holtung har jo vært veldig flink på å få fram gode unghester tidlig og litt sånne ting. Og Cato Antonsen var jo god på litt sånn vanskelige kalvblodshester, balansere det litt sånne ting. Så, ja, du har jo mange gode. Sigbjørn Kolnes med de varmblodshestene. De leverer jo ganske ofte gang på gang. Så jeg tror det er viktig at folk liksom reiser litt rundt og tar med seg den erfaringen de kan få. Da. Er det stor forskjell å være stallansatt fra sted til sted? Ja, absolutt. Noen er jo... Ja, noen staller kan du jobbe kanskje 14 timer om dagen til en ganske liten lønn, og ja, andre trenere er litt sånn som Lars O. Romtved, han var veldig fin på det. Da hadde du en 8-timers arbeidsdag. Det var han veldig streng på. Ja. Så det har vært en liten tur i USA også. Hva fikk du med deg der borte? Ja, det synes jeg var egentlig veldig interessant. Da fikk jeg se liksom hvordan de trente unghestene fram mot... I mars måned så kanskje de gikk 25 1600 meter, og i juni-juli så skal de gå 13. Så der senker de unghestene 10 sekunder hver måned, og ja, det fascinerte meg. Men det er klart, de har et helt annet materiale å trene på da, enn det vi har. Ja, det har vi snakket om før, Anders. Det er egentlig nesten en helt annen idrett de holder på med. Det er det. Det er jo helt utrolig at det går an, egentlig. Men det er jo hester som kan springe så fort du får på dem utstyret, egentlig. Ferdig temte. Ja, men det er jo, det ser du jo også i Norge, at det er jo noen som har gått ganske radikalt til vekst for å få dem tidlig i Norge også. Og det er jo fullt mulig. Altså, varmblodsrasen er jo beviselig mulig å gjøre det med. Men holdbarheten blir vel så som så. Det er klart, i USA så er alle pengene på 2- og 3 års løp, og så er det stort sett over og ut etter det. Og det synes jeg jo at vi har sett en liten tendens, eller ikke liten, en ganske tydelig tendens faktisk, i Norge de siste årene nå, ikke sant? Hvor det blir veldig mye penger å kjøre om som 3-åringer og 4-åringer. Og det er mange, hvis du ser på kalvblodet, så er det veldig mange av de kriterievinnerne de siste 30-40 årene som ikke har gått veldig mange løp i karrieren. Altså snittet på 40-50 løp, tror jeg det var regnet ut en gang. Og det er veldig lite. I hvert fall når vi tenker på at vi trenger løpshester til å fylle løpene senere også. Ja. Så, men det her er jo en kjent problemstilling, og jeg vet at det jobbes med det, men så kjøper folk hester på auksjon, bruker mye penger, det er dyre hingster og så videre, og da vil man ha på en måte avkastning tilbake raskt. Så det er liksom å finne den balansen der. Da. Men veldig gunstig utvikling er det ikke, for hestene blir fortere brukt opp. Før så gikk de 200 løp i karrieren, i dag er det veldig få hester som gjør det. Ja.
Ja, det er sånn utviklingen er. Vi kan gå litt videre og ta en titt på innsatsfordelingen i V75-spillet, Anders. Otte Tai Broadway. Han ikke så stor favoritt lenger. Pebbe Simoni klatrer oppover. Nei, Pebbe klatrer oppover. Han står nå på 27,5% av spillet, mens nummer 8, Tai Broadway, står for 36,2%. Omgangens største favoritt, den finner vi i V75-4. Det er nummer 5, Looking Superb. Den nest største, det er i V75, og det er nummer 10, Rofstad Odin. Mens omgangens tredje største favoritt, den finner vi i V75-3, og det er nummer 3, Kasper TT. Det er noen hester som ikke kommer til start. Det er nummer 8, Riva Renn, som ble matchet inn mot løpet, men må tas vekk. I den femte avdelingen så stryker vi nummer 3, Jævprinsessa, og vi stryker nummer 4, Valletina. Mm. Vi kan ta opp fagbladene også. Trav og Galoppnytt, de spiller banker på Looking Superb, som du nevner, som er omgangens største stallskrike. De har en helt feil stallskrik, men de har i hvert fall banker på Pebbe Simoni, kan vi si om stallskrike. Så kan vi ta for oss Trav og Galoppnytt kanskje i stedet. Ja, vi spiller den. Hvilken spiller den, tror jeg, noen uker siden den gikk. Ja. Galoppnytt, de har banket på Looking Superb. De har låst på 2 i Vestum 3. De får en nummer 12 masterpala på reserve i og med at nummer 8 Riva Renn er strøket. Går imot Emil Mollen i bånd. Tar på 5 hester der. Låser på 10 Rofstodien til nummer 9 Røynstjerne i V75-5. Setter nummer 14 Tauelda i topp i V75-2. Og har satt favoritten 8 Tai Broadway først i første. Pebbe Simoni som et tredje valg låser det løpet på 5 hester. Mm. Stalltidig har i hvert fall banker på Pebbe Simoni. Det er jo et interessant spill. Det er jo ikke favoritt heller. Ja, det er mitt objekt i løpet, i hvert fall så lenge han ikke har favoritt. Og jeg vet jo at hesten er best, selv om han aldri vinner, så er det best. Nei, jeg håper at det klaffer for Pebbe nå. Når det er et lite felt og det er et langt oppløp, så vi får bare håpe at det blir en sånn 15-runde til å begynne med. Jeg tror det holder for at Pebbe har en toppmulighet til å plukke det til slutt. Mm. Vi kommer tilbake til det senere. Vi kan ta opp VG også, og Anders Olsbu, som har 2 bankere, Lars Gunnar, og ingen av dem er samme som det Trav og Galoppnytt eller Stalfrike har. Nei, det her er en Olsbu-kupong, sånn tradisjonell eller klassisk Olsbu med 2 bankere, så går han ganske djupt ut i noen løp. Tror også han mest på Pebbe Simoni, men spiller likt på 5 hester, Patricia Hastrup, Fotola Vekk, like mye spill som favorittene, kan vi si da. Nummer 8, Fai Broadway, og nummer 5, Pebbe Simoni. Mange hester i andre. Kasper Tete banker, Rofstad Odin banker, og så går han ut og tar med LJ Sandy Hall og Long Cat Hanover, de 2 blekkene hestene, i tillegg til Looking Superb, Always in Blackpedia. Og avslutter da med 4x4, like mye spill på alle hestene i siste. Så en ganske flat struktur der sånn sett, men 2 bankere på Anders Olsbu. Ja. Første løp i dag, det starter 13.50, det siste 17.05. Det er lenge. Det er jo sånn at det er mange spillere som synes det er for lang tid mellom løpene, som synes de er aktive at det er for kort tid. De vil ha mer tid, men jeg har skjønt det, Marlene. Du er litt på spillernes side her, og skulle egentlig ønske at travstedene gikk fortere. Jeg tror faktisk at vi kan tjene litt rand på det, for det er jo mange spillere i dag som kommer på travvann og kanskje ikke har vært der før, litt sånne ting. Og når det går 20 minutter mellom hvert løp, så det blir kjedelig. Det er jo ingenting å se på, det er nesten ikke noe varming og sånne ting. Og det må liksom skje noe hele tiden for spillerne. Og nå er vi i 2018, og det er viktig å henge med i tida, tror jeg. Ja, for det går fortere og fortere i verden, Anders. Transporten står sånn sett stille, det tar lang tid, burde man kunne klare og gjøre sånn at løpene går tettere? Jeg mener det. Man gjorde det for mange år siden, og omsetningen var høyere på enn onsdag. Da kjørte man med hurtig avvikling og fikk 4-5, de varme til de 4-5 første løpene da. Før løpene, da fikk vi alle hestene ut i varming til de 4 første avdelingene. Folk fikk se de, det var mye mer trøkk, og det gikk mye fortere unna. Da tror jeg V65 den gangen startet 18.00, og siste gikk 19.37, så man klarte å kjøre unna 6 løp på 1 time og 37 minutter, og det tror jeg man bare er pent nødt til å gjøre etter hvert, for det tar alt for lang tid hvis man skal reise inn på Bjerken onsdag, sitte der fra klokka 9:30 til klokka 9:30, går alt for mange timer, og det skjer alt for lite underveis. Så også TV-messig også, så er det mye mer underholdende å se på når det skjer litt underveis. V86 onsdagene på Solvalla, Egersro, har fått masse kritikk på grunn av at
det ødelegger arrangementet på bane, men som, som spill og sitte hjemme og som underholdning, så det jo helt topp at det skjer noe hele tiden, at det litt trøkk. Mm. Jeg mener at det må gå an og så få ned tida. Lar det seg gjøre, tror du, praktisk for alle i forhold til, til varminger og så videre? Ja, det tror jeg. Altså, ting blir jo litt sånn som man, man gjør det til, og det klart... Det mange unge gutter ute i den sporten her som kunne ta på seg drakta og stått klar og vært behjelpelig med å være med hesten og litt sånne ting, og de kan være med å hjelpe og sæle på. Jeg tror man skal klare å løse det ganske fint. Så lenge man klarer å kjøre lunsj fem løp en time, så må det gå ned og klare akkurat det samme på kveld. Men jeg tror det henger litt igjen med den gamle ideen om at man bruker en hel kveld på, på travbanen og setter av en kveld til det, men, men tida har forandret seg. I dag skal, som du sa, ting skal gå fortere, og, og jeg hadde med sønnen min på travbanen, jeg tror faktisk det noe av det kjedeligste han vet, for det skjer ingenting. Han vant, han kommer i en generasjon hvor det, du vant med at det skjer noe hele tiden. Og vi konkurrerer om, altså travet konkurrerer jo ikke bare om pengene til folk, men kanskje først og fremst tida som folk skal bruke på forskjellige underholdningstilbud eller, eller andre ting man har, syssler man har lyst til å drive med. Og da er det klart at når du kommer, nå så jeg på, på programmet på Bjerke til onsdag som kommer, da er det 9 løp. Og hvis vi er snill, så sier vi at det er action i 30 minutter totalt sett på de 9 løpene. Men så går det da 3 timer mellom de løpene i sum, regner ut. Det er 3 timer hvor det ikke skjer noen ting. Og det er stikk motsatt av hvordan det er på en fotballkamp. Mm. Hvis du tar forholdet, da, så 3 timer, der er det 15 minutters pause, og så er det 1,5 time med action. Og det er jo... Jeg skjønner jo at du ikke kan bare kjøre løp og løp og løp og løp en hel kveld. Det går jo ikke, men... Vi må finne en balanse da. Og så har vi selvfølgelig sånn storløpsdager som klasseløpshelga, Oslo Grand Prix, Jarlsberghelga, elitlopp og sånn. Det er happeninger, det er store eventer. Da kan man bruke en hel dag på det. Men vanlige løpskvelder og sånn, det tar rett og slett for lang tid. Altså. Mm. Det gjør det som man må prøve å finne en gylden middelvei der. Mm. Ja, for det er annerledes, selvfølgelig, de største dagene, da tåler folk å være litt, og vente litt mellom løpene. Ja, det gjør det, og det er klart, da skjer det litt mer og litt sånne ting, og ja, det, da, på sånne dager så kan man bruke litt mer tid på det, men sånn i hverdagstrav og sånn, så tror jeg man kanskje burde korte litt ned på tida. Jeg var jo på Åby om onsdagen, og da jeg kjørte de dobbelt kjøring, Åby og Solvalla, og løpet gikk liksom tett i tett. For spillerne hjemme da, så er det kjempeinteressant, og som aktiv på travbanen den dagen, så gikk det utrolig fint, altså. Mm. Enstemmende vedtatt her i studio. Jørgen, du har noen innspill i forhold til dette her. Ja, nei, jeg er jo enig i det at det må jo skje et eller annet her, men da må det gjøres også for de aktive. Jeg har sittet inn på kuskerommet nå og pratet litt med en del av gutta der, og det må finnes en god løsning på det for at det skal fungere. Da må du blokke det opp, for eksempel, da, og kjøre 4 løp på en kveld hvor vi har 8 løp, for eksempel. 4 løp, så varminger, og så ut igjen. Hvis man ser for eksempel på kuskene nå, så rekker de så vidt å varme hestene. Hvis de skal på seremoniplass, som mange vil at kuskene skal være med på, så rekker de i hvert fall ikke det. Det blir løping hit og dit, og ja, nei, hvis man har en veldig god løsning på det, så er det sikkert mange som, men akkurat nå, så ja, du må gjerne komme med et godt forslag, så kan vi se på det. Og så har vi jo det at vi som her hjemme, vi spiller mot Sverige, det må klaffe med det også. Det lar seg sikkert gjøre, men ja, det er mange spørsmål, synes i hvert fall jeg. Ja, mange spørsmål, så Jørgen, høres ut som du har svar på noe av det, hvertfall, Anders. Ja, det er vel bare å varme til de 4 første løpet før det første løpet er i gang, og så ha en varmingspause imellom til 3-4 det siste løpet. Da rekker de jo å gå på seremoniplass. Ja, da rekker det å gå på seremoniplass, for da er det ingenting imellom. Da er det bare å gå og hente en ny hest hvis du skal kjøre løpet etterpå. Så vi har svaret? Ja, og så er det sjukt mulig å tilpasse det svenske hvis vi starter vår V65-runde klokken 18.00, da ferdig før svenskene skal i gang med sitt klokken 19.30, så kan ikke det være noe problem, for da blir fullt trøkk opp mot de norske løpet også fra svenskene. Det som Jørgen nevner, det blir jo litt som en fotballkamp. For å ta det, det er jo fotball nå som de fleste har et forhold til, og der er det jo, altså, der skjer det masse først, og så er det en pause, og så skjer det masse. Og det er jo et godt forslag det. Lage 2 bolker da. Og så pause kan folk gå og kjøpe seg noe å drikke og spise i mellomtida, og så er det løp. Og det kan være en mulighet. Men jeg setter ikke med fasiten, og jeg skjønner at det må tenkes ut en løsning, men måten det gjøres på i dag, den har jeg null tro på. Skal vi få flere til å både spille og se på hest og komme på travet. Ja. Jørgen, du har et tilsvar til dette også, skjønner jeg.
Neida, men eventuelt så må jo banene da begynne å finne på ting som det går an å gjøre mellom løpene da. Jeg tenker for eksempel, nå så er det veldig, fordi altså tilskuerne som er på banen for eksempel da, og skal sitte der en hel kveld, det tar veldig lang tid. Er man hesteier og er på Bjerke for eksempel, så skal du gå hele veien ned til hesteringen. Det tar, du bruker opp 3-4 løp bare på å komme deg til og fra, fra hesteringen, og, og kvelden er ødelagt på den måten, så da må banene bli flinkere da, til å ha ting under, altså der hvor det ikke skjer noe underveis, altså mellom løpene, for å på en måte holde litt gang i stevnet da, i stedet for at det blir total dødtid i et kvarter. Ja, man har jo prøvd dette også, ikke alltid med, med like stor suksess. Nei, jeg har ikke noe tro på det. Nei. Med det med sekkeløp eller poteløp. Nei, jeg vet ikke hva man skal finne på imellom egentlig. Det jo noen få varmere som er ute og lungkjører litt, og det som skjer imellom løpet, så er det ikke så lett for banen å finne på noe for publikum imellom. Nei, få løpet til å gå fortere unna. Dessuten er det bedre spillemessig hvis du skal levere en V5, V65, og få alle hestene ut i varming, så du setter alle hester før du skal levere spillet. Ja. Mm. Og det skaper mer spill. Mm. Men har vi noe tro på at det blir noe endring på dette her? Med, i den nærmeste fremtiden i hvert fall? Ja, nei. Nei, jeg tror ikke det blir noe endring på det. At det er så fastgrodde tradisjoner? Nei, men det, nei, jeg må tro på at det kan komme endringer på det. Ja, hva tenker du, Marlene? Jeg velger å være positiv og tro det. Ja. Det er klart, det vil jo bli en liten clinch mellom spillerne og de aktive underveis der, det vil det, men... Jeg tror nok det at hvis vi aktive tenker oss litt om, så er det faktisk spillerne som gjør at... at vi kan drive med hest og travløp og sånne ting, så vi må tenke på spillerne, det må vi også faktisk, og må vi klare å tilpasse oss litt redden etter de. En stor profesjonell bedrift vil ha gjort på følgende måte. De vil ha gått ut til kundene sine og spurt hva vil dere ha. Og så har man levert det. Så hvis kundene sier de vil ha svarte sokker, så en klesbutikk som selger hvite sokker, og så spør de, og så sier kundene vil ha svarte sokker, så får de svarte sokker. Det vil si ikke at nei, vi selger bare hvite sokker. Det er ikke sånn det fungerer. Så må spørre markedet. Ja. Det er en interessant debatt i hvert fall. Vi får se om det skjer noe i tiden fremover. Nå skal vi til Øvrevoll en tur, for sesongstarten den nærmer seg, og denne uken så var den tidligere svenske toppjockeyen Fredrik Johansson på plass for å kurse litt for jockeyer og også monterryttere på Øvrevoll. Come on! One minute! Come on! Push it! Det var folksomt da tidligere toppjockey Fredrik Johansson holdt kurs på Øvrevoll denne uken. Ja, men det har vært helt fantastisk. Vi trodde jo aldri det skulle komme så mange mennesker hit i dag. Jeg har forsøkt bare å hjelpe dem, sette dem på rett vei. Sen er det opp til hver en, hva man vil legge ribba. Hva sier du om tallene? Nesten 70 påmeldte. Ja, vi fikk en sjokk. Så. Det blir en lang kveld, men det er rolig. Stay straight behind them. 47-åringen, som har 25 år bak seg som toppjockey, terper og pusher, og understreker viktigheten av å være topptrent på hesteryggen. Ja, men jeg forsøker å vise dem hvor viktig det er den fysiske biten for å kunne bli en bra ruta. Og hvor viktig det er for at vi er der for å hjelpe hesten, og ikke tvertom. Og ni har jo sett en del på treningene hvor hårdt det tar på dem. Men bygger de opp det så kommer de bara stiga som ryttar. Det är inom allt. Det är inte bara ryttar, fotboll, hockey. Och... De bäst tränade, det är de bästa också. Det var travryttere på plats också bland deltagarna Johanne Ulrika Överåsen och Amanda Robertsen. Jeg har lært at det er viktig å tenke på blikket og balansen på hesten. At man ikke flytter seg mye til siden. Det er veldig tungt når man flytter på vekta. Det med veldig fine øvelser, det trener virkelig på det samme muskelgruppene som du gjør når du rir. Så det er veldig gode og fine øvelser. Jeg har lært hvor enkelt det er å trene knallhardt på 30 minutter. Ja, og det er 30 minutter for alle til hver dag. Come on, how many colors? Carlos Lopez er toppjockey på Øvrevoll og kunne høste av erfaringene til Johansson. For example, Freddy have all the experience as a jockey, and now as well, plus he's been traveling around the world to teach how to train jockey. So it come a very good experience. Now it's nice to learn these new things. All the experience Freddy have for so many years, and it's a lot to tell, a lot to learn. And we train today, and I feel the difference. It was amazing.
Fredrik mener William Buick, som nylig vant Shima Classic i Dubai, et forbilde for mange når det gjelder å være i toppform. Ja, det oerhört viktigt. Ni var bara några dagar sen. Så ni så här i Norge, William Buick, la ut en träningsvideo. Det är därför han är en av världens bästa ryttare. För de är så grunden att de orkar. Travjentene Amanda og Johanne vant til å legge ned mye trening, men vil endre på opplegget etter Fredriks kurs. Jeg trener jo nesten hver dag fra før, så jeg kommer jo til å bytte ut en del av det jeg gjør. Du går deg jo litt fast i sånne vante vaner og rutiner, så nei, det var kjempebra med input. Vi får fortsatt å trene på øvelsene her. De er veldig gode, bra øvelser som absolutt kan ha god nytte av fremover. Really good work. Yeah. Thank you. Good. Thank you so much. Oh, nothing. Good work. Ja, at man må være i god form for å ri løp, det kan jo du skrive under på, Marlene. Vi snakket jo om det tidligere også. Hvordan det har endret seg også i montésporten? Ja, jeg tror det veldig viktig at man i god fysisk form og sånn. Og, man skal jo tross alt bære den hesten fra ryggen. Man skal, det er ganske tungt å ri, da, sånn at blir man sliten som rytter siste 500 og ikke orker å ri hesten til mål, så det er klart, du kan jo, da taper man i løpet også. Mm. Så jeg tror det viktig at man i god fysisk form. Ja. Så gleder vi oss til en ny sesong på Øvrevoll, Anders. Det en morsom bane å spille til. Helt klart, veldig bra bane å spille på. Det fikk vi se i fjor. Det var masse fine utbetalinger der, og overkommelige rekker som ga veldig bra. Og der det jo masse handicap-løp, så hvis handicapperen har vært på jobb, så skal jo egentlig i teorien alle hestene komme likt i mål. Men det gjør de ikke, for det ofte stor spredning. Ja, det og mye dårlige favoritter der da. Herlig bane, der kommer få favoritter, og det kommer gjerne spiller, så det går an å sette opp spill som rett og slett bare tvangsspiller ut i noe løp. Det har kommet litt meldinger på Twitter. Ja, det flere som har mening om avvikling av stevner. Per-Erik Hagen, kjent oppdretter, han sier at det bedre å fylle på med hendelser. Hvorfor kommer det 6000 mennesker til hverdagstrav i Kabor tirsdag og fredag? Fordi det skjer mye der, sier han. Og så har du noen som sier at få fart på stevner. Kuskene må ikke på seremoniplass. Det kan eieren ta seg av. Johan Petter Dyring, han sier det at studio ser helt bort fra at et travstevne også har et sosialt aspekt og ikke bare spill. Så akkurat som jeg var inne på, det mange hensyn å ta, og det finnes en gyllen sosiale begynner å begrense seg, for nå det snart så få folk på de travstevnene at det jo ingen der lenger. Det er riktig. På mange baner, så... Men sånn som på Klosserskogen i påska, sånn som det blir på Jarlsberg, sånn som det er på de store happeningene, da er det sosialt, og da skal man selvfølgelig, da er folk villige til å sette av, ikke bare en dag, men en kveld, men også en hel helg på sånne ting. Så utgangspunktet er forskjellig. Ja. Vi legger den død nå. Vi tar et sms-innspill også. En som sier, hei Marlene, ser du har 4 3-åringer og 6 2-åringer på treningslista. Hvem mest spennende? Jeg vil nok ikke kanskje dra frem noen sånn spesielle, men jeg har noen individer som utpeker seg litt, og det har jeg. Mm. Hvor mye betyr det å være med og bygge dem opp sånn helt fra starten? Nei, det er klart det betyr utrolig mye, og jeg føler jo det selv at jeg bestod travtrenereksamen, og jeg vant telemarksløp med Brenner Banker. Den kjøpte vi jo på auksjonen og trent den frem selv hele veien, så jeg synes det veldig moro å forme hestene selv. Da på en måte lærer man litt av det, og man kan bevise litt over det, og det er litt forskjell på å få inn en hest man kan skumme fløten av kontra å trene opp en egen hest. Mm. Hvor viktig er det for deg som en litt mindre trener å få fram sånne hester som Brenner Banker som du nevner? Nei, det er klart det betyr utrolig mye, men alle må ha en reklamehest uansett form, så det betyr mye å kunne trene fram en sånn hest, det gjør det. Mm. Men du har ikke så mange hester, føler du at det kan være et slags fortrinn mot de større trenerne, at du har litt færre å konsentrere deg om og kanskje kan bruke mer tid på hver hest? Ja, det er klart at alle hester er jo, alle individer er jo ulike, og skal man trene dem litt sånn på samlebånd, så er det alltid noen som faller litt igjennom, og de hestene som faller litt igjennom da, de kunne kanskje gjort det bedre på en annen stall. Så treneren kunne kanskje vært litt flinkere til å bytte litt hester og satt hos andre trenere og litt sånne ting da. Mm. Så jeg tror man har litt mer igjen for å ha en liten stall, da kan man ta hvert individ og trene det godt der. Skulle hester bytte til regi oftere, Anders? Ja, helt klart. I hvert fall Carlos hester som er litt opp i året. Vi ser nesten uansett hvem som får tak i de. Det er ikke noe, fordi at de som har hatt hestene før har gjort en dårlig jobb, men det er gjerne lett for å løfte seg utrolig mye på et lite miljøbytte, nær sagt, uansett hvem som tar over etterpå. Mm. Ok.
Bra, vi kan gå i gang med gjennomgangen vår. Tida den flyr, V75-1, Anders. Vi har nevnt Pebbe Simoni allerede. Det draget i innledningen. Ja, vi prøver igjen vi på Pebbe Simoni. Han gjør ikke noe annet enn å levere god løp. Innsatsen fjerde sist, den var vel ikke noe spesielt. Femte sist var ikke noe spesielt bra, men sånn kom vi på Momarken sist. Ble styrt ned innvendig og har masse igjen på tanken til slutt Pebbe Simoni. Vi ser også at Tai Broadway gjør et OK-løp her. Det er Suratsepots som tar ned Quick Fix. Pebbe Sugarlight kommer innvendig. Pebbe Simoni ut i trøtte rygger, og som vi ser, det var en god del igjen på tanken. Han dro ikke drasjelappene Brennesvik, så dette var et bra løp av Pebbe Simoni. Nå er det et lite felt, det er et langt oppløp. Jeg tror den har best mulighet til å vinne den første avdelingen. Selv om Otto Tai Broadway var positiv på Klosterskogen sist, gjorde sine saker bra, da kunne kanskje ha vinnet hvis han hadde fått teten Tai Broadway. Det ble tredje spor gjennom den siste svingen, lever en god avslutning, og han har gjort to fine løp nå for Volden, så Tai Broadway skal selvfølgelig regnes. Disse to i topp, bak der nummer 4 Valley Ivan, så har vi Patricia Astrup som et fjerde valg, og Foto La Vex som et femte valg. Noe annet enn de fem, det kommer ikke. Men som sagt, størst ro på fem Pebbe Simoni. Mm. Vil du fortsette litt, Marlene? Spiller du noen bonger av og til? Nei, det er veldig sjeldent. For det første så synes jeg det har blitt veldig vanskelig å spille i dag. Så nei, det er lite jeg spiller. Hadde jeg vært god på det, så hadde jeg byttet yrke. Men det er vanskeligere å spille nå? Ja, det synes jeg. Jeg kan ikke gå på kiosken lenger og så legge ned en sånn lyntotto uten at man må registrere og sånne ting. Man kan ikke spille uregistrert, og det tror jeg kanskje vi taper en del spillere på, da, at det har blitt litt annerledes. Mm, det er en prosess man måtte gjennom, men ja, det har man har jo merket det litt. Første avdelingen, hvordan ser du på den i dag? Nei, jeg er vel egentlig ganske enig med Anders der. Det er klart, den Pebbe Simoni er jo den beste hesten, og den burde jo vinne i alle løpet den startet i. Men den vil liksom ikke vinne heller, så... Men det er jo absolutt den beste hesten, sånn per dags dato i form, men... Jeg snakket litt med Gunnar på Klosterskogen, og han sier det at jo mer den Tai Broadway får gått, jo bedre blir den. Så det er klart den skal regnes det nå. Men jeg er litt spent på den Foto La Vex. Ja, lite drag der, bare 5%. Hvitt, skal du gå tynt ut? Du driver jo med disse pyramidebongene dine. Du kan jo forklare teorien bak det. Ja, ikke så mange. En hver lørdag, en pyramidebong. Nei, det er jo rett og slett at du starter med veldig få hester, og så bygger du tjukkere og tjukkere nedover i avdelingen, så jeg synes det er litt artig, fordi at du tvinger deg selv til å ta på en del hester som du kanskje egentlig ikke tror så veldig på i de siste løpene. Og så er det jo der ofte sånn det er, da. Det er derfor man stort sett hver lørdag setter med 5 og 6 rett og ikke 7, da. Det er for at det vinner en hester du ikke tror på, så det er litt det er, ja, en artig greie, da. Det er ikke de største bongene, men man av og til så treffer de 2-3 første avdelingen, da, så setter du jo ganske godt i det utover ettermiddagen. Det gjør det. Men er det en teori bak det, at du tror at folk flest liker å være med lenger? Ja, det tror jeg. Det har jeg ikke noe tall å underbygge det her på, men jeg tror jo i psykologien i det her, og jeg kjenner jo av og til på det selv, og hvertfall når du setter opp bonger i lag med andre, altså man har ikke lyst til å ryke en bordbong, man har ikke lyst til å ryke tidlig, da. Så jeg tror mange bonger har litt for mye hester i starten, og i frykt for å ryke tidlig ut, da, for det er veldig kjedelig. Og så kommer man til siste avdeling, og så ser man, her må vi ha banker, jeg har ikke råd til flere, og så tar man en sjansebanker i siste. Så jeg tror det er litt sånn, altså, for veldig mange småspillere, i hvert fall, at man går hardt ut, og så det er tynt utover. Ja. Så det er litt omvendt. Tror du det er noe i det, Anders? Ja, det er sikkert noe i det, men da starter du med tillegg. Hvis du skal begynne å ta hensyn til hvilket løp bankeren din starter i, det måtte vi gi oss med tidlig. Jo, det så vi en mann som lyktes med her onsdag for en annen uke siden. Ja, det var... Han har gjort det bedre enn oss de siste ukene. Ja, han var god nok til å stå igjen med banker i bånd, han, og det holdt. Den omgangen i hvert fall. Ja, men det er utrolig morsomt at en småspiller med de teoriene klarer å ta hele potten på Bjerke. Det er det som er fascinerende med trasspill. Ja. Å si at det er bare storspillere som tar ditt, og at de spiller så mye og sånne ting. Det er mange som hadde spillet inne til 20, 30 og 40 000 der, som var helt sjansløse. Men det er 7 løp. Du må treffe, det hjelper ikke om du spiller for 30 000 eller 200. Du kan få prøve hvem som helst. Det rekkene skreller seg av etter hver avdeling hvis det smeller. Så, det gjør det. Så, nei, det var utrolig morsomt og bra for spillet, at det er mulig å ta alt for 200 kroner. Ja, så fikk han jo litt oppmerksomhet. Jeg leste en faksimile i Lågendals
Vestposten, og en eller annen grunn så var han intervjuet der, og kanskje der han fra, men han, der var jo overskriften, jeg kan ingenting om hest, stod det bare, men han hadde noen statistikkvarianter, og kjørte nesten bare blindt på det, da. Så det artig, så det muligheten. Det, du hører jo ofte på Drabanen at vi kan ikke ha banker i første, og vi kan ikke ha banker i siste. Ja. Det har du hørt i alle år. Ja. Men, men selvfølgelig, det, som jeg sier, den pyramidegraven, det blir en artig greie, som jeg har en liten tilleggspong på lag, blant annet, men Men jevnt over så prøver liker jeg jo å spille på de hestene jeg tror på da, og ideene jeg har selv. Det synes jeg det som gjør transporten artig å følge med på da. Det, det gjør det mye artigere å levere bonger, for da skal du få målt, du får på en måte fasit. Har du tenkt riktig, har du analysert riktig, så det, det gjør det mer spennende sted. Gunnar Semsmoen heter han forresten. Han kunne ikke hest i den, men han, hadde jo, han fulgte med, for han hadde jo et voldsomt system. Han hadde jo for eksempel full oversikt over at det var gått 178 V7, altså 76 og 75 løp, uten at det hadde kommet en dyp hest. Du visste det, Lars. Nei, det visste jeg ikke. Det var jeg ikke statistikk på. Det var fascinerende å lese. Han hadde da sikkert et Excel-ark da, hvor han hadde sagt, nå har det gått 178 ganger, så nå skulle han ha dype hester i sjette avdeling. Ja. Det kommer smellen, og det gjorde den. Men man må jo, også hvis man skal ta de store pengene, så må man jo tenke litt utenfor boksen, gjøre noe som de andre ikke gjør. Ja, han fikk jo inn en tusen også da, på dette her. Løpet skulle i teorien vært kjørt 1000 ganger for at, den skulle for at Seven Kry skulle vinne det løpet der. Ja, så kom den da. Og det skulle det kanskje også, for den... ja, det der løpet kunne kjørt mange. Det der hadde vært mange vinnere med, hvis man kjørte det samme løpet om og om igjen. Avery som... hopper i tet, en var Curtis Lay som mister travet, Ty Baker som galopperer, Dreamon Plush som ble kjørt på spareblus, alt løste seg for Seven Kry, hadde Jørgen Morten Kvikstad sittet rolig med Milroy, så hadde aldri Seven Kry vinnit, så det, i det løpet der så var det utrolig mange varianter. Men tilbake til første avdeling. Ja. På pyramidebongen, hvor jeg må ha banker, der skal jeg ha banker på Ty Broadway. Jeg synes Ty Broadway gjorde et veldig, veldig flott løp på Klosterskogen. Ble fjerde, de satt aldri innenfor andre sporet, mens de hestene som ble nummer 1, 2 og 3 i det løpet gjorde akkurat det. Kjørte på innefila som så ofte før i sånne løp. Ty Broadway gikk på i tredje spor, viser fin formutvikling, og jeg leser både i Trav og Galoppnytt og andre plasser at Anders Volden er optimist, og det tror jeg han har veldig god grunn til. Også gjort det bra på Leangen før, gjør det bra på Klosterskogen, så har han en fordel kontra mange av konkurrentene med svingene og sånn. Men det er ikke noe sikker vinner, men for dem som skal ha banker i første, så er det bra alternativ. Men Pebbe Simoni klarer ikke å slippe. Patrice Hastrup har også gått veldig fine løp på Leangen og travet 12-4 der oppe på en sprint en gang, så liker den banen veldig. Ivan, herlighet for en hest, går aldri av mot det, for å si det sånn. Så det de fire kanskje fotola vekk, men jeg holder helt klart Ty Broadway for å ha størst seiersjans. Pyramidebongen har 8. Pyramidebongen starter med hest nummer 8. Banker. Ja. Den kan folk kjøpe seg inn i, men kanskje ikke nå lenger. Nei, ikke det er utsolgt. Du kjøpte den siste. Kan du lage en opp-ned pyramide? Motsatt, omvendt pyramide, ja. Ja. Alle i første, da. Ja. Ja. Skal vi prøve det? Ellers har du pyramide, går jo egentlig sånt, så du burde jo ha alle i fjerde avdeling. Ja, det er riktig. Mange, blir det mange varianter? Det blir dyrt her. Ja. Må du tyngt i fjerde? Ja, ja. Samme av det. Vi går videre til V75-2, og her trenger vi kanskje litt hjelp, Anders. Spillerne bruker mye penger. Ja, jeg skal ha 10-11 hester her, så jeg vet ikke hvordan det blir sendet ut det, på stjerne eller pyramider, eller hva det blir for noe. Jeg kan bryte deg kjapt. Vi går ut til deg, Jørgen. Ja, jeg står her med Ragnhild Bjørnbøtt. Hun er høyinteressant i V75-2, og det er snakk om nummer 14, Tao Elda, som, ja, hva kan du fortelle om sesongen så langt? Det har gått veldig bra. Veldig bra, hva legger du i det? Ja, og gått gode løp hver gang. Avslutningen sist? Ja, den var veldig bra også, på en sprint som er kanskje ikke favorittdistansen hennes mot gode hester, så hun er i toppform. Hvordan ser du på forutsetningen i dag? De er helt annerledes med så langt tillegg og mange år rundt, så det kan bli tøft å nå igjen de fremste der. Hvor tidlig eventuelt kan du sende av gårde Tavelda i dag? Nei, runden igjen kanskje. Kan gå så tidlig, ja? Ja, det tror jeg hun er sterk. Seiersmulighetene, hvor store er de i dine øyne? Mer trippel enn seiersaktuell i dag, tror jeg. Er noen endringer til dagens start? Nei. Er det noen andre av dine oppsitter da, Ragnhild, som vi kan trekke fra Federal Crown, kanskje i V75-4? Ja, han skuffet jo ved å gå bakfra sist og møte gode hester i dag, så vi håper på best mulig premie.
Det som gjør at Fedor Khan så mye bedre når han med der fremme enn når han kan havne litt lang, litt grann legger bak? Nei, vi kunne ha spurt noe om det og fått et svar, så vi visste det, men aner ikke. Uansett, lykke til da. Tusen takk. Det står Ragnhild Bjørnbøtt. Beklager, Anders, jeg avbrøt. Du skal få fortsette et åpent løp. 14 Tavielle er i hvert fall best. Hun gikk et bra løp over sprintdistanse sist, normalt for kort for Tavielle. Det ble en lang og drøy siste sving. Vi ser hun kommer lengst til venstre Tavielle. Og det gode hester som er med dette løpet her. Det var Pave Fax som vant foran Snosella. Snosella fikk jo en langt billigere reise. Det som avslutter desidert best er Tavielle. Hun er i kjempeform. Gjorde et sterkt løp fra likestart mot Jelvsårappen, Vilsolen gangen før. Gikk et bra løp på Bjerke, vant V75 fjerde sist. Så det er første valget, men det skal ikke bli mye tull på veien. Hun skal ikke tape alt for mye til å begynne med, for hun er ikke akkurat noe kløpper til å begynne med Tavielle. De som står på lengst tillegg, 13 Blekehulda, 15 Snosehjelda, synes jeg bør med for de som garderer bredt. 10 Nordlysrosa, mistet travet sist, så ikke bra ut da, men gikk et bra løp gangen før. 9 Romanova. Veldig sterk innsats på rommet sist etter pause og galopp, og kom veldig bra til slutt da. Nummer 5, Stuvir, den kjenner jo Verdalen litt til. Ja, den har vært veldig uheldig det siste løpet, og den har egentlig kapasitet, og den står egentlig bra inn i løpet. 3, Jauselva er den beste på strekk. Mm, du kan få fortsette. Stuvir, som vi var inne på her. Ja, den sto, Josefine Eilersen leide jo den litt, så den sto jo på stallen der, og den var jo veldig god, men det er klart den har litt sånn helseproblemer, så det er vel derfor som gjør at den kanskje er litt sånn variabel i prestasjonen også. Mm. Andre tanker rundt løpet? Jeg vil si at den nummer 3 er en luring, ja. Med Steinsvedt. Ja, og så er det Ragnhild Bjørnbøtt mot gutta her. Er det sånn at du holder litt ekstra med damene i sånne løp? Ja, men det er klart, jeg synes jo det er veldig sporty av damene å komme ut i V75 og kjøre sånn. Det er ikke så lett for oss jenter i den sporten her. Det er veldig mannsdominert. Mm. Bjørnbøtt har gjort det godt, altså. Ja, hun har utviklet seg mye i sulkesettet og blitt langt mer offensiv og kjører tøffere, og hun har vist at hun har et veldig bra tak på Tavielle. Ja, og gir ikke ved døren. Nei. Alle de hestene som Anders har nevnt, er helt enig bøve med på bongen. Det er en hest som du ikke nevnte, som jeg føler ikke jeg hørte du gjorde. Det var nummer 8, Vesle Maja. Er det ja, helt sjansløst? Nei, den er på. Jeg har på den. Ah, ja. Jeg nevnte den ikke, men 11 Vilmir er også på. Hvem er det jeg kappet her? Jeg har tatt vekk 1, 2, 4, 6 og 12. Ja. Det ble 10 hester. Ja. 10 hester, ja. Ja. Mm. Ikke noe mer å legge til? Nei, jeg... Pyramidebongen din må jo gå tynt her da. Ja, det blir Tavielle. Start med to banker. Ja. Tavielle, ja, men det er... Tavielle har desidert, så jeg synes ikke hun er så veldig mye spilt heller. 23%. Jeg tror det kan være godt spillet. Ok, vi skal gå videre. I et åpent løp. Greit. Det er jo, her er jo virkelig en av de her, mange, her, ja. Her bruker folk mye kryss, så klarer du å komme gjennom her på en eller to streker, så jo, har du jo gjort det veldig bra. Jeg får krysse fingrene jeg, som er med på... Pyramidebongen, da. Ja. Ja. Bra, vi går videre til V75-3, og Kim Pedersen, treneren til Kasper TT. Står her sammen med Kim Pedersen, som har to interessante hester i dag, og vi kan begynne med V75-3. Kim, tre Kasper Tete gjort to starter for deg nå. Hvor godt fornøyd har du vært med de to startene? Veldig fornøyd, egentlig. Det er klart at han fikk ikke det resultat siste gang som han skulle, men hesten var fin, og det var ikke hans feil. Men så feil var det? Nei, det ble en tett situasjon over på bagerste langside, og det er sånn det er. Han kom med full fart i mål, og Erland var kjempefornøyd med ham, så vi har bare jobbet videre. Hva er de beste egenskapene til Kasper Tete? Ja, det er jo at han er sterkere i gjeld. Det har alle sett, og han har en veldig god skalle, og det er vel hans forse. Hvordan ønsker du at Per Oleg skal kjøre i dag? Legger du deg nå bort i det? Nei, ikke veldig. Det er klart, jeg kan komme med min mening, men ellers så pleier Oleg nå nok selv å finne ut av å kjøre løp. Du kommer med en hest i fin form? Ja, det føler jeg. Skomessig og sånt, og vi står og kikker litt på banen her. Hva gjør du med Kasper Tete i dag? Jeg var heldigvis litt på forkant i går kveld, så jeg tog og limte fremhøvende på ham, og jeg har rigelig å kjøre på i hvert fall. Så han kommer og går barefod frem, og så med sko bak. Sterk hest, kan han vinne fra døden sin da? Det er vanskelig å svare på. Han er fin, og han virker veldig fin i ordning, og det er det vi må ta udgangspunkt i.
Oppe videre til B75, 6 og Jakobine. I har gjort noe starter for deg nå. Hva sier vi om formen der? Ja, men formen fin. Hun var veldig flink første gang, og så var hun syk siste gang, og en fjerdeplass og så var syk, så det må vi også være fornøyd med. Har sett fin ut i trening og meldt frisk igjen, og jeg håper hun kan ta en fin premie. Hun skal nok sidde litt på rygg og sånn, og så skal det løse seg litt. Men ned på med et langt oppløp her, kanskje ikke helt utenkelig å gå til topps? Det er alt. Alt kan jo skje. Vi har et nummer, vi er med i løpet, så vi kan vinne liksom alle andre, men hun må ha litt løpet sitt, og så tror jeg hun kan komme fort til slutt. På utstyrsfronten her, gjør du noen endringer til dagens start? Nei, hun går liksom hun har gjort de to første gangene. Lykke til. Takk. Vi skal ta et SMS-innspill til her. Til Anders, kan 5 Nika i tredje avdeling være en vinner? Ja. Ja. Fordi? Fordi at hun gjorde et veldig bra løp sist, gikk utvendig hele veien og fullførte bra. Hun var veldig kjapp fra start. Jeg tror at Nika har en veldig god mulighet til å ta teten. Ja. Hvis man da kan begynne å rulle bilder på Nika, så skal vi vise folk til innsatsen sist. Sånn så det ut. Koble grepet ut med oppløpet, og det er ingen hvem som helst som sitter i ryggen på Nika ut på oppløpet, eller? For det er Syndio Dansøs som skal ut i et langt hardere selskap i den sjette avdelingen. Syndio Dansøs hadde ikke nok tillegg, men kom rett opp i ryggen på Nika, og det sto faktisk å veide det. Valsø måtte virkelig pirke på gode Cindy Odian Stø, som tar seg forbi akkurat på streken. Så dette er det beste Nika har levert så langt i karrieren. Nå har hun tapt for Master de Pa. Hun har tapt for Eros Barsk, men som sagt, hun var veldig fin sist, så det er et bra spill på 5%. Kasper Tete, han så veldig fin ut første gang ut for Kim Pedersen. Sist på Momarken var det ikke like bra, men men Kasper Tede, det er vel alltid et greit førstevalg i løpet. Master de Pa, som vi så ut fra vinningløpet sist, så brøt han ut i den siste svingen. Gjorde et greit løp etterpå. Det var Patri Moni som vinner dette løpet her, og Gandhi BR, som gjorde et veldig sterkt løp på Berke på onsdag, blir nummer to. Men Master de Pa var veldig god da han vant V75-løpet på Leangen tilbake i januar. 12. spor, en litt stri og litt vanskelig hest. Det er litt vanskelig å regne på hvordan dette blir underveis, men vi må i hvert fall ha på hestene 3, 5 og 12. Bak der 11 Eros Barsk og 6 Merskvin. Mm. Dine tanker rundt løpet, Marlene? Jeg synes det er litt spennende med den Eros Barsk. Jeg synes det er en ganske fin fireåring. Og selv om den har bakspor der, så den er jo vant til å gå på Leangen, og den er vant til å kjenne på det lange oppløpet, så med litt tempo foran der, så tror jeg faktisk den kan komme frem. Mm. Du sa i sted det er vanskeligere å få spilt noe. Har du registrert det? Nei. Det er ikke så vanskelig. Da er det ikke rart det er vanskelig hvis du ikke har registrert. Nei, jeg har ikke prøvd engang. Du må gjøre det en gang. Nei, vi skal ta og gjøre det før du går herfra. Ja, vi ordner det etterpå. I hvert fall få registrert deg. Du må få spilt litt igjen også. Ja, kanskje det. Ja, det er gøy, det er jo mange ganger jeg har sittet og tenkt på det, sett litt på løpet av program og sånne ting, og så tenker jeg den der skulle jeg spille på, den var fin i varming og sånn, og så har jeg ikke gjort det, så går den ut og vinner etterpå. Det er ganske fin også. Ja, vi må bare begynne. Så, ja. Her må du bli med på. Ja. Det her er kjempeartig. Ja. Ja. Nei, det må du få gjort. Det ordner vi etterpå. Det er fort gjort. Vitt. Ja, nei, Anders har sagt det som jeg vil si. Det er i hvert fall ikke noe tillegg der. Greit. Raskt tale fra enden av bordet. Ut til deg, Jørgen. Vi skal høre med Jomar Blekkan om dagens største favoritt. Ja da, han sitter her, Jomar Blekkan. God form av hele pakka. Ja, jeg er i toppform, jeg. Det er bra, det er V75. Da skal man være på topp. 3 hester, Jomar, i V75. 4, og vi kan begynne med den du kjører selv. Nummer 5, Looking Superb. Hva sier vi om innsatsen sist? Det løpet ble jo litt feil. Det ble jo det. Jeg kom fint til det i andre trea utvendig, og ble tvinget til å gå runden igjen. Jeg hadde jo litt ambisjoner, så jeg sagt, jeg hadde jo det, men jeg manglet en halv meter på å komme ned i døden, så det ble treaspor i 1000 meter, og da ble jeg litt sliten til slutt på en treeter. Hvordan har vi ikke hjemme etter det? Ja, og hesten har tatt løpet fint. Han jo fikk et jobb her om tirsdagen, og ja, han så fin ut. Hva er planen i dag fra spor 5, og det er sprint? Nei, det er jo ikke mye å spare på da, egentlig. Han har vært ganske flink fra start, synes jeg. Og, ja, om noen henter jeg lenger, men jeg klarer å ta jeg lenger, det vet jeg jo ikke, men det blir ikke noe sånn passiv styring. Tror du noen svarer deg hvis du kommer dundrene ned først langsiden? Det vet ikke jeg. Det skal han aldri si aldri til, så det vet han aldri. Sprint og spor 5, det er fine forutsetninger for Looking Superb sin del.
Ja, da, det jo det. Jeg har jo respekt for den til en hamre. Hvis den på topp, så jo det veldig fin mer. Det jo det, selvsagt, og Longcat Hanover. Han ikke så dårlig andre, så hvis han kommer riktig på det. Det var den neste spørsmålet. Er det noen av kanskje dine andre stallhester som kan komme inn i matchen her? Vi kan begynne da med Longcat Hanover. Formen der? Ja, formen er bra. Han gikk et fint løp her sist, og gikk fint til middag på Biri, og var vel litt uelig underveis. Han satt jo fast der, og formen er bra. Han kommer ut skoleløs fram, og det er en klar fordel, og ja, kommer han riktig inn i løpet, så hvis den slår meg, så blir jeg ikke sjokkert over det. Så har vi nummer to, LJ Sandy Hall, som var ute i Østersund sist. Hva kan du fortelle om det løpet? Det ble jo perfekt. Jeg hadde jo spor 15 hamna i tredje, fjerde utvinger på direkter, og fikk jo henge rundt sist svingen, og han avgjorde jo greit til slutt. Og det, så. Men han er jo litt hardt ut grunnlagsmessig, ja. Men hesten har hatt mye utur, og han er mye bedre enn han har fått visst den hesten her, så for et fint spor så får han et fint løp, og ja, han kan jo være trippelagt ut. Du sitter selv på den beste hesten, eller? Jeg vil ikke påstå det, men jeg har jo en forkjærlighet for den hesten selvsagt, så det var ikke noe vanskelig valg. Andre endringer på dine tre hester i V754? Nei, jeg kommer ut med sommersko, looking, jeg tenkte å kjøre barfot, men det er litt grov grus, og han har ikke høvert å gå barfot på en sånn grusbane, så, men sommersko, aluminium, så det er jo ikke noe minus. Vi kan fortsette videre med stallhestene dine. En Chef Superb kommer ut i V75-6. Hva kan du utrette der fra et fint spor? Han ble litt trøtt til meg i Østersund sist. Det ble 12 åpning der og treaspor rundt først svingen. Først løpet på 2 måneder, så håper han har gått fremover med det løpet her. Og fint spor har han, og fin reise får vi, så kan være trippelagt igjen, men det topps. Det er veldig mye bra hester i løpet der. Så lurer jeg på, hva er det du har gjort med Marino Deve nå? Voldsom form? Han har det, og han er vel kanskje bedre. Han er en Chief Superb per dags dato, men sporet er jo litt bedrøvelig. Kommer ut skoløst, det er en stor fordel for den hesten, og ja, han har toppform. Kommer en Ivar riktig inn i løpet, så er det ikke mye dårligere. Hvor gøy hadde det vært om Ivar fikk en V75-seier? Ja, det skulle jeg ha feiret gangs i kvelds. Du avslutter dagen i V75-finalen med nummer 9, Remix. Vi kan jo oppsummere litt de to løpene den har gjort så langt i år. Ja, han kom ut for 3 uker siden da, og da var han veldig tung i kroppen, men han vant jo greit på 27, tror jeg han gikk den gangen på 2-1, og løpet etterpå så virket han vel kanskje ikke så pigg, kanskje, men da gikk han i tet hele veien, og da kan han være litt sånn halvlur når han går alene foran. Da ga vi spor 9 og kommer riktig inn i løpet, så føler ikke han meg slått på forhånd, for det er en hest som er i hvert fall mye bedre enn grunnlaget sitt. Men riktig inn i løpet, hva tenker du på da? Nei, det blir jo ikke tetkjøring i dag, så får vi rette ryggene og spar speeden til 500-600 meter, så flyr den fort. Mange fine sjanser da, Jomar. Hvem er din beste? Nei, det må være Looking som er den besten på papiret i hvert fall. Lykke til. Takk, takk. Mange som har tro på Looking Superb i dag. Spor 5, Lars Gunnar. Autostart, varmblods. Det er vel sporet det vinnes flest løp fra? Ja, det er det. 4 og 5. Sånn sett så er bakker. Nei da, det er ikke det. At jeg skal ha med Hamre sin, eller Magnus Heng Gunnarsen med Ole sin Blackpedia. Jeg holder dem for 50-50. Så jeg bruker 2 hester der på systemet. Like mye spilt på begge to. Er Saturday Mornings alt for lite spilt, er det en som spør, Anders? Det er hest nummer 11. 0,4% er selvfølgelig lite, og nå er det sprint, og setter i målings dra fordel av sprintdistanse, men jeg synes ikke hun var noe særlig bra sist. Hun var mye bedre i det løpet hun vant i februar, da fikk hun riktig nok et bra løp underveis, samtidig som den som hadde vinn i løpet galopert i den siste svingen. Så jeg kan nok være enig at hun er lite spilt, men jeg har ikke noe spesielt tro på at det går fra spor 11 mot såpass bra hester som 5 Looking Superb og 6 Always in Blackpedia, 8 Longcat Hanover er klart tredje valg. Men jeg har tro på nummer 6 Always in Blackpedia i løpet. Hun er på gang nå. Hun var ikke noe spesielt bra da hun var ute i januar, feilet fra start på OB den 14. februar, og så galopperte hun til å begynne med. Sist vi ser Always in Blackpedia helt til høyre i bildet, kommer inn etter hvert oppe bak Esos Victoria. Hun gjør et bra løp, hun pleier å slite litt rundt den siste svingen, men går som en kule på oppløpet når hun er i form. Og ifølge Frode Hamre så skal hun komme ut uten sko. Nå vet jeg ikke hvordan det slår ut på den banen med den grove gruset, men hun er best da, og hun leverer et bra oppløp, og hun viser at hun er på gang uten at Magnus er noe hard mot henne sist. Så ser vi at det er bra fart inn i målet.
Det er jo dit, jeg synes jo de to hestene skiller seg litt ut fra de ti andre i feltet på rent på sånn toppnivå kapasitetsmessig. Det Looking Superb tilhører den der etter hvert så kjent 2013-årgangen og sprunget 10-4 og bare fått 500 000 kroner på seg. Det er jo en hest som er egentlig mye bedre enn det grunnlaget der. Så, men var litt sånn ja, vet ikke sist hva som skjedde, men var vi ikke helt, det ble i hvert fall ikke helt riktig for den der borte i Sverige, men Always in Blackpedia har vi jo sett før. På sitt beste, veldig, veldig god hoppe. Du sier at disse to skiller seg ut, det er spilleren inne i. Er det ingenting annet som kan dukke opp før? Det er klart det kan det, for det ene, de kan ha to dårlige dager. En kan galoppere, og en kan ha en ny dårlig dag. Og så Longcat Hanover, den slo jo tross av baritron sist, og satt jo fast på Biri i det løpet som Looking Superb vant, så vi blir ikke sjokkert om Longcat Hanover kan komme, men jeg prøver meg på 5 og 6 her, ser vi Looking Superb på Bergsåker sist, da var den rett og slett dårlig, selv om det er OK hester her, da Hagentoy som vinner løpet, Hagentoy har jo imponert voldsomt etterpå, men han klarte ikke å runde fram en gang Looking Superb, og var rett og slett helt død for dagen, men han var helt overlegen i sølvdivisjonen på Biri gangen før, så vi spiller 5 og 6. Sex Always in Blackpedia kommer ut skoløs, fikk jeg beskjed om på øret nå, bekreftet av Jørgen. Grov grus, det var snakk om at det kanskje ikke var noen fordel i dag. Ja, men da har hun sikkert såpass bra høver, jeg vet ikke om du har mer greie på dette enn meg, men hvis hun har bra med hov, så går det kanskje. Ja, noen hester har jo tynn såle, og noen hester har jo god såle, så det er klart, har den hesten litt sånn tynn såle, så kan det fort bli litt øm, og det kan jo slå negativt ut i løpet sånn. Men har den gode høver, så tåler den å gå et sånt løp. Jeg tipper Hamre har noen klare tanker bak den vurderingen der, så han vet nok at det er grå grus på Leangen i stedet. Ja. Hva skal på din bong? Nå har vi jo funnet ut at du skal spille en bong i dag. Du skal registreres etterpå. Nei, det er jo, femmeren er jo absolutt feltets beste hest, og Hamre sine hester, de er i ordentlig god form nå. Men jeg synes det er litt spennende med den toeren, den LJ's Andy Hall. Den har blekket han kjørt nå, de fem siste gangene, og kanskje mer også. Og i dag kommer Lars-Anne med Kolle opp, og noen hester kan blomstre litt på ny kusk også, så kanskje Kolle kan få det siste lille ekstra ut av den i dag. 4,5%, det er jo alltid interessant. Ja, det er for mye. Det er for mye? Knallet. Nei, jeg synes ikke hesten var noe spesielt god på Østersund sist. Der fikk jeg et helt perfekt løp mot veldig billig motstand, mot helt i kjelleren for å vinne det løpet der, og det er tøffe hester i dag, men i bunn og grunn så er det jo kapasitet i bånd hos Elie Sandy Hall. Det er bare det at han ikke har prestert helt på topp i de siste løpet. Da har du i hvert fall muligheten til å ta innersvingen på Anders der. V75... 5. 9 Røynstjern slo 10 Rosta Odin sist. Hvorfor skiller det så mye på spillet? Det er fordi at Rosta Odin har fordel av distansen. Røynstjern har spor 4 i volta. Det så sånn ut sist. Rosta Odin i fin fart ned sist langsida. Dra på Forden i ryggen. Her Ford. Den skal også med i dette løpet her. Så ser vi at Monica Fremstad kommer bak der igjen med Røynstjern. Og hun blåser til. Og samtidig som Stensen går ut foran, og det betyr at Garberg ble tatt litt på seng her og taper litt. Litt heldig da når herre Ford galopperer, og da kommer Oppstodden seg ut i ryggen på Røynstjernen. Og begge disse to avslutter jo i voldsom fart nedover og oppløpet. Så får Røynstjernen spare speeden, så kan han bli skummel for Oppstodden. Men frykter litt, spor 4 i volta, samtidig som at Røynstjernen kan bli stri og hissig og bli en for stri og gæren, da går han ikke til mål over denne distansen. Rosta Odin gjør et nytt startløp sist. I det hele tatt blitt veldig imponert av flotte Rosta Odin. Så det er greit at han har favoritt. Røynstjern er et klart annet valg. Bak der nummer 8 Spang Express, som hørte Kai hadde veldig tro på i gårdagens vinn eller forsvinn. Og så er det et par, tre sånne dype ester da, som nummer 12 Herre Ford, som tross alt var med ryggen sist og galopperte veldig uggen i trav og ser ferdig ut innimellom her i Ford, men nå er det ny kusk opp, og hesten er helt urørt i spillet. Vi går ut til deg igjen, Jørgen, for å høre fra Bjørn Garberg. Ja, vi skal høre vi med Bjørn Garberg, for Rosta Odin var ute sist mot Røynstjernen. Hva sitter du igjen med etter det løpet der? Nei, jeg synes de gjorde et kanonløp begge hestene. Jeg mener ikke fortere da, men det grunnlaget er over på samme dagen på Leangen, så nei, det var bra. Ble du tatt litt på senga der nåis, eller? Nei, jeg kom fort, det gjorde jeg, men sånn i ettertid så må du si at det ble bra for meg da, egentlig. Jeg fikk jo ryggen på etterpå,
hadde alle muligheter, så tatt for å bære hest den dagen. Sprint da, 2100 meter i dag, er det en fordel? Jeg tror det. Jeg tror det er en fordel for min hest, det tror jeg. Han gjør raske bena, men på 2-1 så får han liksom litt mer tid til å legge seg til. Jeg tror det er en fordel. Fra start her, hva gjør du da? Jeg ikke så veldig flink på volte, men kanskje litt... Jeg glad for at han fikk omvendt volte, for jeg tror han bærer på omvendt volte enn rett volte, så... Men jeg er veldig lite... Jeg har lite erfaring med den hesten på volte, så jeg vet egentlig ikke hvordan han kan løse. Men... Så veldig stor betydning har det blitt for å håpe at han kommer seg vei feilfritt hovedsaken. Hvordan ser du på motstand ellers i dag? Røystjernen slått av den sist. Nei, som jeg ser det, så er det to hesterfelt, synes det, så en av oss får ha litt tur. Litt tur, hva tenker du på da? Nei, at ikke andre har utur, kanskje, på min del. Jeg vet du setter Rofstad din veldig høyt. Hvordan går tankene videre utover sesongen med hesten din? Nei, jeg skal til finalen da, på Bjerke den 12. mai. Det er første målet nå. Utstyrsmessig i dag, gjør du noen endringer? Sko, hodelag, vogn? Vi kjører skoløs, men i dag er det første gangen vi gjør det. Jeg har gjort det i trening, og det er sånn. Men det er en fin bane å prøve det på, i hvert fall. Og vi får belastet med litt busser og sånt, så tror jeg det går fint. Og vinnersjansene, de er gode? Ja, det er det, absolutt. Hva med, du har i samme løpet nummer 13 Modin, kan den dukke opp? Ja, tror jeg. Han kan være med og kjempe blant de som skal komme inn bak de to beste der, synes jeg. Lykke til, ja. Takk for det. Ja, 61% på Rofstad Odin. Det er langt ned til Røynstjernen, og enda langt ned til de neste, Lars Gunnar. Ja, det er fristende. Jeg har ikke bestemt meg hva jeg skal gjøre, for at jeg tror Rofstad Odin er den beste hesten av dem to, i hvert fall på 2100 meter, og jeg tror at Rofstad Odin får revansj fra nederlaget sist. Men det er mye spill på den, og det er, som du sier, et stort sprang ned. Tre ganger så mye spill på Rofstad Odin kontra Røynstjernen. Og skulle det skje et eller annet der bak fra tillegg, og så er det jo helt syke oppganger sikkert. Her blir pyramidebongen skummel hvis det kommer noe. Her blir pyramidebongen skummel hvis det går frem og har flere. Så, men nei, hvis jeg skulle ha spilt billig her, så er det Rofstad Odin. Jeg tror klart mest på den. Jeg gjør det. 60% er nok litt i overkant, men jeg tror den har... Cirka 50% sjanse for å vinne løpet. Det imponerte meg veldig, og gikk et bra løp sist. Det ble litt feil der, 600 fra mål, men jeg tror den får revansj. Mm. Og hvis du skal gå dyrt, så strører du på litt? Ja, da strører jeg på litt. På systemet kommer jeg også til å gjøre det, men klar, der kommer jo vekk til spillet, så det gjør det litt enklere. Mm. 8 Spang Express, 12 Herford. Spang Express gikk fint sist. Kjempefint, da skulle jeg gjerne ha den inn forresten. Da hadde vi den med på pyramidebongen. Men da kom den selvfølgelig ikke. Fikk et veldig fint løp da, det skal jo sies. Men jeg hørte på Kai i går på vinnerforskinn. Han har kjørt hesten før og var litt optimist. 5% eller noe sånt på den nå. 5,3. Klart det er interessant. Ruskelig skott. Ja, den har jo slått Røynstjernen i samløp tidligere. Mm. Og her får du det på 1,3. Mm. 8, 11 og 12 er det dype. Ja. Hva tenker du, Marlene? Kan det dukke opp noe her, tror du? Nei, jeg vil stå på 9, 10 og 11, ja. 9 til 11? Ja. Ja, enkelt og greit. Ja. Greit, vi går raskt videre til V75 6, 4, Noir, Noir, 3, Crackerjack. Det er de som skiller seg ut. De skiller seg ut, og Jørgen, han feilinformerte folket i går. Stensene hadde ikke noen mulighet til å velge mellom disse to, for han var satt av på Crackerjack i og med at han kjørte defensivt gangen før. Så Høytomt var meldt på Crackerjack, så Stensene kjører 4, Noir, Noir, og den er favoritt. Han er... Veldig bra, nummer 4, Noir, en ordentlig seiersmaskin, startet 15 ganger, vinner 11, 2 av annen. Sånn så det ut til Østersund sist, gikk utvendig da, og det var bra hester som var med, og Noir gjør som han ofte gjør, vinner løpet, og her kan han kanskje klare å komme seg til tet. En sjefsupport, B2, Seaborn, Titanic, vil vel antageligvis ha rygg, jeg er usikker på om de tør å fyre går i Crackerjack fra start, i og med at han har blitt hissig hvis han kjører for tøft til å begynne med. Så jeg tror nummer 4, Noir Noir, ender opp i tet. Sånn så det ut for Crackerjack sist. Ble kjørt rolig med bakers med tanke på at det var årsdebut. Fikk alt for dårlige rygger. Slope Joe gikk til og med ut i tredje spor, og så gikk Sarans Valentino ut bak der igjen, så ble stengeren for Crackerjack. Men han så bra ut, rolig og fin. Trave bra, fin fart inn i mål, så det er annet valg i løpet. For de som vil ha noen dype hester på bongen, så er
nummer 10 Jacobine Y, som er i veldig flott form, og det 12 Delicious Dream som står i spor 12, men det på grunn av at hun har mest penger på seg. Egentlig gått mange gode løp, Delicious Dream, og hun hadde fortjent å få en V75-seier. Det ikke sikkert den kommer i dag, men muligheten til stede. Ja, vi kan ta med oss Harald Lorko, som har god oversikt over det som skjer på Leangen. Han skriver på Twitter: «Dagens sikreste vinner, Tir Ofstad-Odin, tåler å gjøre alt selv og står i et bedre spor enn opponenten Røynstjernen, som er mer avhengig av å få sydd løpet sitt opp. Tre Crackerjack var uheldig sist og får høyt opp. Er nok beste hesten fra et fint spor, tror jeg den vinner.» Mulig banker skjønner vi på han. Marlene, V75-6. Ja, det er som Anders hadde en Delicious Dream. Den hadde fortjent å vinne i V75 nå. Og jeg vil jo se at det kanskje er en luring. Den har måttet gjort ganske mye jobb selv. Den har måttet gå i døden, så fått tunge reiser av Kai Johansen ofte. Nå blir den jo automatisk tvinget til å få et ryggløp. Og kan ha fordel av det lange oppløpet med fin reise. Så kommer den ut i siste sving der, så har den fordel av det lange oppløpet. Men Eirik var jo veldig optimist med den der Crackerjack da. Mm. Og den distansen, den når, den har jo et godt spor, så det er et kvalitetsfullt løp, så har du litt ekstra kroner her, så tror jeg du må tape en del hester. Ja, og det vet vi at du har, Lars Gunnar. Du skal få ordet straks, men Nadia Jensen skal vi høre fra nå om favoritten 4 Noir Renoir. Ja, Kristian, vi står her sammen med Nadia Jensen. Du er litt redd, du. Det kan fort bli døden siden på Noir Renoir. Hva tenker du om det? Det tenker jeg at jeg ikke vil. Jeg tenker helst at vi ikke skal være i dødens. Jeg tror ikke at han klarer å vinne fra dødens. Nei, da kommer det noen bakfra ja, og sniker oss forbi. Du, han har ikke startet noe siden 16. februar. Hvordan har det sett ut hjemme i trening? Du, det har sett veldig bra ut nå i siste. Han fikk en vrikning rett etter den starten. Sist, så derfor har det stoppet opp litt. Men han har gått noen banejobb, og det er klart det er bakdelen vår i forhold til konkurrentene, da, vet du. Det er litt lenge siden start. Ja, hvor langt unna eventuelt toppformen er den, tror du? Kjentes veldig fin ut i siste banejobbet, men det er alltid det der, det siste lille ekstra er ofte løp som mål til. Men han bruker å være bra, da. Bruker å være bra. 11 seire på 15 starter, det er brukbart, det. Ja, det er veldig bra. Det er det. Hva er grunnen til at han har startet så lite? Du, han sleit som at han sprakk opp i kodene som unghest. Og hver gang vi begynte å sette han en gang og kjøre fort, så sprakk dette der opp, og han ble halt. Så det endte med at jeg slapp en på beite, og da rettet det seg. Så da var han plutselig blitt 4. Ikke sant. Utstyrsmessig og sånt, nå gjør du noen endringer til dagens start? Sommersko på fremme og barbeint bak. Så det er stor framgang i forhold til sist. Ja. Mye bedre for han. Er det så optimalt det går an å få Noir Noir på det tidspunktet her nå? Ja, det er det. Mm. Pluss at dra propper. Det har han ikke gått med før. Han har gått med faste propper. Så det vet jeg ikke om han svarer på, men jeg vil anta det. Ikke testet hjemme? Jeg har testet hjemme, ja, men da var han alene. Så da var det jo ikke noen reaksjon, men det er litt annet med et felt rundt seg. Mm. Veldig spennende det med drapropper. Du har en annen fin hest, Nadia. Kommer ut i V75-3. Fem Nika, hva sier vi om å løpe sist her på Leangen? Ja, veldig positivt. Det var veldig overraskende at hun viste litt tøffhet, for det er vel det som har manglet egentlig. Så jeg synes hun var veldig bra. Og hun har jo fordelen at hun har godt løp nå, da. Og løp i kroppen, så rette løpet, så er vel hun luringen nå, ja. Mm. Når du sier rette løpet, hva tenker du på da? At vi er med der fremme og helst får rygg, da. En liten stund. Og så får ligge der til inn på oppløpet. Og komme løs, men det, der må vi ha litt tur. Mm. Kan Nadia Jensen ta 2 V75-seiere her på hjemmebane i dag? Du vet, jeg bruker ikke å ha noe hell i V75, så det bruker som regel å ende med noe helt annet. Så det, da ble jeg veldig overrasket. Men det hadde jo vært kjempeartig. Andre endringer på Nika? Samme med hun. Av med skoene på alle 4, tror jeg nå. Muligens at det blir lettet aluminium fram, men det er ikke noe stor fordel. Men stor fordel å få av vintersko. Mm. Det er mange også som setter opp V5. Vi tar fort det også. Judison kommer ut i V5-1 alene på strekk. Det er en liten krabate her. Ja, han er det. Enten så galopperer han, eller så går han. Så det er ett av to. Det er faren der at de kommer litt for fort på han de bakfra.
Og så blir det 1000 bein i starten, og da galopperer han. Så, og han er ikke så lett å få ned på, da, hvis han først galopperer, så da taper han for mye. Men holder han seg på beina, så er han vel ikke så lett å hente igjen, tror jeg. For han går inn. Det gjør han. Mange fine sjanser i dag. Du får ha en fin dag her på Leangen Travbane. Jo, tusen takk. Ja, du smilte litt her, Marlene, når du hørte dette om draproppene. Tror du det kan ha en effekt? Det kan både ha positiv og negativ effekt. Det, det er klart hun har jo testet de draproppene hjemme alene og litt sånne ting, og ligger i tet og drar proppene der, så... Ja, det, du har jo sett hester som har både reagert veldig negativt, som har slått og hoppet ut i alle retninger i banen der, og noen hester kan jo bli litt bakredd og litt sånne ting, så det kan slå positivt og negativt ut, det kan det. Ja. Spennende å se. Du har råd. Ja, jeg skal gjøre det også, men jeg kan begynne med å si at det er jo ikke noe rart at nummer tre og nummer fire er mest spilt. To voldsomt fine hester. Cracker Jack så veldig fin ut i Årstebyen. Noir har imponert gang på gang og satte personlig rekord sist og har 11 seire på 15 forsøk. Veldig bra. Men det er faktisk en hel del hester her som har høy seiersprosent. Oppsiktsvekkende mange til å være et løp på Leangen i april. Så det var 23 seire i raden på de hestene her totalt sett. Også litt uvanlig et V75-løp på denne tida året. Så 7 og 11 har jeg litt vanskelig for å se kan vinne, men helt umulig er det heller ikke. Så nei, skal ha med alt. Alt av hester i det feltet her, og så vekter det selvfølgelig litt, men masse interessante prosenter her. Alt av hester? Og du skal gå tjukere og tjukere, hvordan skal du få på enda flere? Da var det ikke mange i siste da. Ja, og faktor, ja. I tillegg. Ja. Du kan få begynne der også, hvor det blir alle, men kanskje... Ja, på den bongen da, men på hovedspillet så gjør de ikke det. På hovedspillet så er det Emil Molly nummer 12, Remix nummer 9, Eidsøy-Jerven nummer 11 og nummer 6 Solbakken-Jerv. Det er vel dem jeg tror på. Hvis jeg skulle ta med en hest til, så er det nummer 2 Krokstad Uvita. Men jeg tror fire hester står ganske støtt i 9 av 10 tilfellene. Mm. Emil Målund ble helgrønn i vinner eller første vinner i går. Tror du det kan være et holdepunkt her, Målund? Ja, den har jo vært et eventyr en hest, og den var jo god både hos Glittum og har jo... fortsatt holdt trenden hos Helgestad, så... Men jeg tror det løpet her er litt sånn der at det kan skrelle litt i det løpet her, så... Ja, kanskje litt på den der Eidehaugs-jerven. Mm. Mm. Det kan være det andre valg nå, da. Ja. Ja. Kanskje ditt første valg i løpet? Ja. Ja. Anders, hvor mange mener du vi skal bruke i finalen? Jeg håper ikke på noen smell her, for jeg tror jeg kommer til å stå igjennom med benken på nummer 12, Emil Mollen, og han var sterk på begge sist, vant veldig lett da. Eidsøvug-Jerven, han dro opp Emil Mollin i tredje spor. Det var en sterk innsats av buggetraveren etter pause. Vi ser at Østre har god kontroll allerede her. Han har jo et tonn i tømmet, og da han vrir på via fjerde sporet, så avgjør Emil Mollin ganske enkelt og kontrollert. Og han vant lett gangen før, fikk et fint løp underveis da også. Tredje siste var han ikke like bra, men har jo ellers vært strålende, Emil Mollin. Så det er en toppmulighet. Men for de som går imot, så er det toeren fra dette løpet. Elsøv-Gerven, og så er det nummer 8, ikke nummer 8, nummer 6 Solbakken-Jerv, som skal være tredje valget. Remix skal være fjerde valget, nummer 9 Remix, femte valget, og Skrellen, sjokk i løpet, kan nummer 8 Søyset Kaiser være. Han var god da han vant på Leangen i februar, slo veldig god hester, men han tappte jo klart for Remix sist i møtet, så sånn sett er det greit at det skiller ganske mye på krysene mellom disse to. Mm. Nummer 1, Theodor, det er vel en hest du alltid spiller, er det ikke det, Lars Gunnar? Ja, det hadde vært dyrt. Dyrt at sønnen min heter Theodor, men ja, han får plass på den syke bongen. Ja. Ja. Hvor gammel er Theodor nå? Min er jo litt eldre, han er 13, så... Ja, så du kalte det ikke Theodor? Nei, det var ikke sånn, det er motsatt, tror jeg. Motsatt. Theo og Theodor, ja. Det er dyre hestene. Men nei da, men jeg kan komme nå her. Nå skal et varmt som vi var inne på tidligere, det var dypere enn samtlige av de her omtrent. Så. Ja, bra, da er vi gjennom løpene. Anders, du kan få oppsummere litt. En oppsummeringsplakat kan vi få opp, og så kan du ta litt for eventuelt nye seier også. Ja, vi vil ha noe i hvert løp nå. Vi har objekt på nummer 5, Pebbe Simoni i V75-1. Nå kan det vel hende at Pebbe ender opp som favoritt. Gardeggensløpet, det er i V75-2, selv om 14 Tao Eld er riktig favoritt. Objektet.
Gode rapporter, og hesten var solid sist, nummer 5 Nika. I den fjerde avdelingen så låser vi på hesten 5 Looking Superb og 6 Always in Blackpedia. 10 Rofstadien, 9 Røynstjerne de hestene vi legger penger på i den femte avdelingen. Jeg tror nummer 4 Noir kan være en mulig banker i sjette, og hovedbankeren den kommer i finalen i nummer 12 Emil Målin. Så vi skal spille til Sverige i dag også, Solvalla. Veldig fine løp der. Ja, for de som ikke har vært over grensa og spilt V75, så har de muligheter til å spille V5. Masse norske hester på farten. Floris Goldin er den av de norske som har best sjans, selv om Heartbreaker VS, norsk eide, har en bra mulighet til å vinne Sølvivisjonen. Så er Clint Classic er med. Vi har vel også med oss norsk eide Rocky Vinner i Gullivisjonen. Ja. Floris Goldin er et bra spill i dag. Jeg har ikke granska løpet så nøye, i og med at jeg ikke rakk noe her i handel, så har jeg ikke gått hardt inn på det, men jeg vet hvertfall at Floyd Spolvin møter Who's Who, en blåkopi av Maharaja, faren. Den har du hest, sett? Ja, har du sett for en hest Who's Who. Litt aksjonstrøbel har den, men det er akkurat som å se Maharaja. Det er nesten helt skremmende. Du ser noen ganger at enkelte hingster preger, ikke bare ett, men jevnt over preger mange avkom. Men maken til, altså støpt i samme form altså, som faren, Who's Who. Jeg la ut en tweet med en film på det en gang, det var... Det var jeg var helt rystet. Jeg trodde først at det var med samme drakt nå, da, ikke sant? Så jeg kjørte med samme vogn og samme travkompanidrakten, grønne og hvite kilsen. Det så helt likt ut. Så, ja. Spørsmålet er, hvis det blir halvparten. Zenith Brick må være bra å spille V5 i dag, tror jeg. For den har et billig løp i Gullivisjonen. Kim Eriksson oppe den, og Ørjan Kjellstrøm er jo sykemeldt. Står i spor igjen, blir overflytt, men er det klart best i det løpet der? Det er vel Søratsepots og nummer 9. Jeg har ikke program for meg. Jeg har det ikke på meg, men vi kan i hvert fall si at Zenith Brick gjorde et veldig, veldig bra løp sist. Ja, gikk et kjempeløp utvendig. Han tok jo ned Digital Link og røyk kun for On Track Piraten, som har fått alt sydde opp. Queerfish. Queerfish, ja. Den så veldig riktig bra ut sist, men Zenith Brick er bedre enn de hestene som Queerfish slo sist. Vi kan runde av med noen SMS-innspill og spørsmål. Vi kan ta et spillspørsmål først. V5 og Anders, hva tenker du om Derby Destinio? Vinner han i dag fra Sport 12? Den er helt klink. Den er det bare å spille. Derby Destinio som ble kjørt veldig forsiktig sist, for jeg tror du hadde tenkt å satse på bronsjedivisjonen. Nå kom den ikke med der, hadde for lite poeng, og har et gaveløp i V5-2. Nummer 1, Judison, vinner vel V5-1 hvis han holder seg på beina. Men nummer 9, Stumnefyr, gjør en veldig spennende start i det løpet. Har ikke startet siden biroppretningsløpet i fjor, og kommer nå ut i regi av Atle Solus, så den er kapabel. Så 1-9 i første, banker på 12 Derby Destinio, 5 hester i tredje, 10 hester i femte, og så bruker vi en 3-4 i bånd, det blir vel ikke så dyrt. Vil du gå så langt som å si at Derby Destinio er sikreste vinneren så langt i år? Nei, Kleppeltøven hadde vi vel på Bergen på torsdag. Det var vel den sikreste vinneren i år. Nei, det er vanskelig å se den ryker. Hvis han blir kjørt av nå, blir han jo kjørt, for nå har du ingenting å si. Helt klink. Ja. Bra, det er ikke alltid de helt klinke vinner, men vi håper den gjør det i dag. Jon Rikard, han skriver at han håper på svar, så synes jeg vi kan gi han. Lurer på om det kan bli 15 hester på autostart som det er i Sverige, og 18 hester som i Frankrike. Kan det bli det i Norge? 15 bak bilen har vi hatt flere ganger, så det har vi allerede innført, men jeg er mer usikker på 18. Synes det høres mye ut, 18. Jeg tror ikke vi har plass til. Banen i Norge er for små, så det tror jeg ikke vi har plass til. Og hva en sendt på den store banen, så er det ikke noe problem å kjøre 18. Kunne ha kjørt 25 der, ja. Hadde ikke hatt noe å si, men med 1000 meters banen blir det litt snøyt. Vi hører at kuskene merker enorm forskjell om det er 15 eller 12 bak bilen. Du synes det er hester overalt når det er 15, men det har ikke bydd på noen problemer. Det har i hvert fall fungert veldig fint, og det er bra spilleløp, i hvert fall hvis det er sportrappløp, slik at den som har høyest grunnlag, at de får de dårligste sporene, så er det utrolig fine spilleløp. Det er det. Bra, takk for at du var med oss, Marlene. Hvordan ser dagen ut videre nå? Nå må jeg vel tilbake og jobbe litt, tenker jeg, så det blir stille og rolig. Det er mye jobb. Ja, det er det. Men du trives med det? Ja, veldig. Jeg hadde ikke byttet jobb med noen. Det hadde jeg ikke. Så du har ikke noen planer om å bytte? Det er dette du vil gjøre? Ja, da må det komme et unikt tilbud. Ja. Det er bra ut. Takk til dere også, Lars Gunnar. Hjemme og hvile nå. Ja, nå er det en Paracet, og så er det sofa og setter av, og så prøver å bli frisk. Helt frisk. Ja, og du blir med utover... Eller helt frisk blir det. Ja, jeg blir ikke noe hvile, for her kommer Espen Haug inn snart, så her blir holdene gående til litt over fem. Bort over fem, tenker jeg. Du tror aldri du blir helt frisk? Nei, helt frisk blir det nok aldri, men blir kvitt denne influensaen, det er løst. Det hjelper. Ja. Tusen takk til dere. Takk til alle som så på oss. Ønsker vi dere lykke til med V75-spill i dag.